Da det bare å kjøre på, Marte. Alle sa du kan klare det, Romani. Men det kan bli seier. Det kan bli 60 nye verdenscuppoeng. Har du vunnet her før også, og seiler fra Sola. Ja, det morsomt. Utrolig morsomt at hun skulle klare det. Ja, morsomt å følge Marte Olsbu Røyseland I det siste. Hun har jo to seire på jaktstart, men sprint har hun ikke vunnet. Nå har hun sjansen. Dere ser utgangspunktet da, startlista med Tiril Eckhoff først ut av de norske start nummer 10. Ingrid Landmark Tandrevold start nummer 15. Så det verdenscuplederen Marte Olsbu Røyseland på start nummer 32. Ida Lien tilbake fra litt sykdom, start nummer 42. Og inn fra IBU-cuplaget med Karoline Erdal, start nummer 79. Og Ragnhild Femsteinevik, start nummer 96. Det de norske startene. Og så vet vi at det ikke bare de norske som favoritter. Blant annet så har jo svenskene flere sterke navn da. Søstrene Øberg med Hanna Øberg på start nummer 17, som dere har hilst nærmere på fra en dokumentar til fra SVT. Elvira Øberg. Start nummer 20 går jo veldig fort på ski, og det gjør også start nummer 81, Stina Nilsson, som kommer som en sånn sen, liten, sent lite spenningsmoment her, for treffer hun blinkene, så kan hun absolutt være med høyt oppe på en sprint. 2 minutter og 45 sekunder har jeg til første startene skal ut, og da vel du minst like gira som jeg Ola. Ja, det er veldig spennende at det oppe. Det jo helt fantastiske forhold, men får gjenta det, Andreas. Det noe flotteste det har vært I så langt I år, på det, som jeg har sett, og det jeg veldig spent på de norske I dag, altså hva de kan få til. Det all grunn til å være spent på det, for de har gode minner herfra. Tiril Eckhoff tok jo sin første pallplass her, som vi har vært inne på tidligere, for dere som har fulgt innskytingssendingen. Det 8 år siden, I 2013, og så tok hun jo det som var I 2019, sist vi var I Le Grand Bornand. Hun tok 3 seire, sprint, jaktstart og fellesstart. Samme program I år. Sprint I dag for kvinnene, men sprint går I morgen, og så det jaktstart for begge kjønn lørdag, og fellesstart, årets første for både kvinner og menn, på søndag. Det blir en flott avslutning før en liten juleferie, Ola. Ja, helt klart, og det jo så mye folk her, og den stemningen har vært her I flere timer, altså. Det jo litt som Overhoff I gamle, jeg så bilder herfra. For 2 dager siden, da var det masse folk på trening. Det jo sånt vi opplevde da arbeidsledigheten I Overhoff var ganske høy. De hadde ikke noe annet å gjøre, så de gikk også på trening I stedet. Litt den følelsen her, at folk skikkelig interessert I skiskytting. Og her har det altså skjedd så store ting fra vi var her første gang I 2013. Og det beviser jo at skiskyttingen på en måte en sport som fortsatt har nye land å erobre, og Frankrike blitt erobret de siste årene for alvor. Og jeg vet også at I Danmark det stadig flere som følger skiskytting på TV, så det en sport som har en appell også utenfor de nasjonene som faktisk gode I det. Som Tyskland jo ofte men det en ting kanskje internasjonal skiskytting kan ønske seg, så det at tyskerne gjør det litt bedre, litt oftere. For de trenger gode tyske prestasjoner for å holde interessen I livet blant de tyske sponsorene I hvert fall, som betyr mye for skiskyttersporten og som gjør at det livet som veldig god skiskytter egentlig veldig bra, rent økonomisk. Dennis Herman da også start nummer 1 ut, 32 år gammel hun inntil videre. Hun fyller 33 førstkommende mandag, og har jo fått med seg 7 verdenscupseire faktisk. Et VM-gull har hun på CV-en, så hun blitt en ordentlig god skiskytter, men stagnert litt I fjor, og heller ikke tatt noe så veldig steg I det vi har sett så langt I år. Nei, det 50 beste langrennstid hos sprinten fra Hoppfilsen da, klart 28 sekunder bak. Vi trodde at hun skulle bli helt ekstremt, veldig god I år da. Har trent I Davos de siste dagene inn mot her. Skal vi se, var det spennende å se hvordan det slår ut. Marina Stremos går for Moldova. Har en 19. Plass som best I karrieren.
Og vi får nyte disse bildene herfra, selv om jeg som selv har blitt smittet av korona I det siste, synes kanskje det ser litt skummelt ut å stå så tett som det gjør på tribunen her, så ser vi at det munnbind påbud da, også utendørs. Og så får vi I hvert fall, uansett om vi synes det ser farlig ut eller ikke, nyte stemningen, for det ikke sikkert det blir så mye stemning utover I skiskyttesesongen. Nei, her det helt fantastisk å se ut I løypa her også. Det jo masse folk ute I løpet her også, så det som det har vært tidligere, og til helgen skal det jo komme mye mer folk her, så det faktisk veldig moro å få stå på en startplass med publikum, med sånn I publikum. Ja, det ikke verst. Lena Henke fra Schweiz har også gode minner fra Le Grand Bornand, for sist vi var her så tok hun karrierens eneste pallplass. På jaktstart, da hadde hun en god sesong og tok altså tredjeplassen på jaktstarten her for to år siden. Helt unik arena har vært inne på det. Løypene ligner ikke løypene noen andre steder. Arenaen ligger midt I landsbyen her og tilskuer rundt omtrent hele løypa. Anna Sola fra Hviterussland den som vant den siste sprinten av I oppfilsen for en snau uke siden. Hun var to på jaktstarten bak Marte Olsbu Røysland og har rødt startnummer som indikerer at hun leder verdenscupen. Ja, det helt unik sprint altså. Det var så suveren. Startnummer 6 fra Bulgaria, Tolorova. Startnummer 7 for øvrig norsk, men går for Belgia da. Lotte Li, som har et stort mål denne uka, nemlig å kvalifisere seg for felles start, og hun ligger godt an. Hun jo høyt oppe I verdenscupen sammenlagt Lotte, som står her da. På en 21. Plass, det de 25 beste. Pluss de fem beste fra stedet vi på som kvalifiserer seg, så hun har absolutt sjansen. Og blitt en glimrende skytter, Ola. Ja, fantastisk bra. Det kjempenivå. Det har vært god før, men nå 94,89 som 30%. Det jo rett og slett imponerende. Og så stiger jubelen her voldsomt, Andreas. Det vel ingen tvil om hva grunnen til det. Det fordi Justine Bressas-Boucher står her. Hun tok sin første verdenscupseier her I 2017. Så har hun ikke hatt helt den utviklingen det kanskje hadde ro, men hør på jubelen hun får. Et jubelbrøl over arenaen. Ja, beste langrennsfri fra Hoffhilsen, men det jo liggskyttingen som utfordringen da. Jo under 73%. Anna Sola på vei mot passering her. Det tett så vidt å se hvor mye folk det da. Det jo masse folk I løpet rundt, mer eller mindre hele løpet. Det må være inspirerende å få gå med det. Tiril Ekhoff på starta, og hun har gode minner herfra. Det har litt å si altså, for en så bra skiskytter som vel egentlig såpass nær å finne tilbake til gamle takter. Vi så tendenser, men det svinger litt. Noe av det beste hun gjorde I Åbro, nei I Hoffhilsen, nå sier jeg Åbro hver gang jeg skal snakke om Hoffhilsen, det litt irriterende. Noe av det beste hun gjorde I Hoffhilsen, Ola, det lover godt, og så var det litt for variabelt likevel. Ja, det var jo veldig god straffetetappe blant annet, god sprint der, og så ble det en veldig dårlig jaktstart der da, dessverre. Så, men nå har jo snart veldig mye gode minner herfra da, så må man prøve å ta med seg utnyttet nå. Flott innskytting på tidlig I dag. Ja, det viktig det, å ha den gode følelsen for Renn, hvis vi fikk se henne I aksjon. Hun så veldig fokusert ut på innskytting og gjorde ikke for mye ut av den. Det kan være greit. Lisa Teresa Hauser fra Østerrike her da. Kan vi gratulere med dagen. Hun 28 år I dag. Og kom sent, men godt. Var jo med I mange år uten å akkurat være så veldig mye på pallen.
men forrige sesong så skjedde det, og da skjedde det flere ganger, og det har virkelig blitt sånn at hun en verdens aller beste skiskyttere, verdensmester jo på fellestart I Pokljuka siste sesong, og har en seier på sprint denne sesongen. Det mye målinger her I Frankrike. Vi har en måling allerede til 500 meter. Der Tiril Lekhoff 2,4 sekunder bak Justine Bressas. Ja, jeg tror ikke vi skal se så mye på det. Det viktig å gå seg inn I en sprint og ikke åpne helt, helt vilt. På seg. Ja da. Ny måling etter 700 meter for øvrig. Lekhoff I bildet på vei opp mot det punktet. Begynner å finne en grei rytme I starten her. Han klager litt på tunge ben da, I første løpet her, I det Dennis Hermann svinger inn og på måte akkurat der. I det Eckhoff passerer på 0,7, vi tar med oss den. Eckhoff har justert farten litt grann, har I hvert fall ikke tapt noe, ja, tapper litt grann til faktisk, og fire sekunder bak på det punktet også, bak Stremos fra Moldova, litt pusse det, men midt I feltet der Tiril Eckhoff etter 0,7, det tidlig, men en indikasjon på at åpningsfarten... rolig sammenlignet med for eksempel Denis Hermann som skyter her. Ja, men Hermann har jo fått en bom av bommet høyre første skrattet og treffer midt I siste en runde på Hermann. Neste norske startende, det jo Ingrid Landmark Tandrevold som akkurat har kastet seg ut fra startblokken og eller startbåsen. Og I gang med sin sprint 7,5 kilometer. Tandrevold som har hatt litt problemer denne sesongen, særlig på stående og kanskje særlig også med siste rundene. Det har ikke vært sånn puslespillet har ikke vært helt perfekt, men liggende skytingen den hun best I verden på. Ja da, nei, har ikke fungert hverken på stående skyting eller liggende da. Det har vært en utfordring. Lisa Hauser mot Eckhoff sin tid så vidt bak og legger seg på sjetteplass her på 0,7, så har Stremos fra Moldova vært inne og skutt fullt og tar vel da ledelsen foran Dennis Hermann. Hanna Øberg har dere sett, hvis dere har fulgt med den siste timen på NRK, blitt bedre kjent med. Hun opplevde rett og slett forrige sesong da, at hun gikk tom for næring flere ganger underveis I sesongen. Jeg så jo det delvis under VM hvor hun slet veldig der da, blant annet. Og så vel... Fem Hanna Sola på tur inn på den plass her. Nest beste inngang på Hanna Sola. 7 tideler bak Dennis Heimann. Det Stremos fra Moldova som leder etter liggende skytting. For hun den eneste av de to som har vært inne som har skutt fullt. Start nummer 3, Franziska Preuss, jo for øvrig ikke på start I dag. Nei. Hanna Hecke skyter fullt, så Sola inne. Sola veldig raskt på standplass, altså. Ja, det kom en grov bom over. Midt I. Og midt I. En runde på Hanna Sola. Vi så jo Franziska Preuss på glattisen I dag, Marius, da vi kjørte til stadion. Da tenkte jeg, du verden, så tynne sko du ute og går med. Og så kommer det altså melding mens jeg sitter her og forbereder sending at hun har falt I en trapp og vrikket foten og ikke på start I dag. Så det var den samme joggeturen vi så. Henne ute på. Ingrid Landmark Tandrevold til passering på 0,7 og foran Tiril Eckhoff på det punktet vel. Ja da. Plassen foran, tid eller foran på en femteplass. Elvira Øberg. Kan noen slå hennes langrennstider da? Har hun klart å bevare den formen hun har hatt tidligere? Bressas Bourget gikk jo fortere enn på I hoppfilsen da, men det har vært helt fantastisk det Elvira har gjort og går knallart ut, se her. Ja, sånn som det var målet I enden av stadion der. Ja, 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 voldsom åpning I det da Justine Bressas Bourget kommer inn her. Ja, og for en inngang på hjemmehoppet Justine Bressas Bourget, hun har 5 sekunder ned til Denise Hermann, 5,7 til Hanna Sola, og... har alle tiders mulighet til å ta en ledelse her, men det liggende som kanskje hennes aller største problem. Ja, 3,67, det sier vel det meste at det en av de dårligste verdenscupen da. Ja. Og bomber hårfint ned venstre. Det bare her nå da. Klart med en runde så det bra. Da hun I nærheten av ledelse, I det vi ser lagvinnen Chevalier Bourget på start. Og veldig urolig. Puste voldsomt her nå. Ja, jeg ser Børskipa går her, men treffer. Ja da, bruker tid, men treffer. Og
ikke helt ute av det da, Justine Bressans-Bourget. Det vel bare lagvenninnen Simon og Lisa Vitozzi som har vært dårligere på liggen enn Bressans-Bourget I år. Ja, og så ser jeg Tiril Eckhoff svinge ned her mot standplass. Vært ute I 6.20 Tiril Eckhoff. Beste inngang 6.10, så hun litt bak. Passerer der, 11,8 sekunder bak Justine Bressas. Og 20 sekunder opp til den I Særmann. Ikke I den formen vi kjente henne fra forrige sesong enda. Nei, har ikke kommet I den formen. Snart har trøvlet med litt sånn tunge ben da, I innledningen av sesongen. Bare si det at Bressas brukte såpass mye tid på standplass at det bare I gåsetegn en femteplass ut. 13,7 sekunder bak ledende Lena Hecki fra Sveits. Tiril vinner treff venstre, treff høyre. Midt I. Treff høyre. Treff venstre. Og da vi en ny leder, og hun heter Tiril Eckhoff fra Fossum. For selv om hun var 12 sekunder bak Bressan sin, så var hun jo langt foran Hecki, som leder ut etter skyting. Så her blir det ledelse for Eckhoff, og den på 8,7 sekunder. Ja, en veldig god liggende serie. Moro. Her har hun sjansen. Absolutt. Tiril Eckhoff leder foran Lena Hecki, 8,7 sekunder. Lotte Li fra Belgia og Skatval og Norge på tredjeplass der for øvrig. 12,5 sekunder bak. Så kommer Halser inn, ser vi. Litt bedre form I dag enn det var I Håfilsen, ser vi til. 3,4 sekunder bak Tiril Eckhoff inn, som dere ser. Kan vel kanskje ta inn noe av det på skytetid. Skjøtt Eckhoff skjøtt ikke tregt. Ja, men det jo raskt altså da, hun skytter jo veldig bra her, midt I. Og flott serie. Ja, det god skyting det. Har 8 sekunder på seg til å ta tiden til Tiril Eckhoff. Og det går ikke. Men en andre plass ut blir det for Lisa Therese Hauser. 2,8 sekunder bak Tiril Eckhoff. Eckhoff leder. Etter liggende skyting, vi nærmer oss Tandrevold inn til liggende. Ja. Start nummer 15 som hun har vært ute I 6 minutter der. Ja. Det vi ser Bisco da inn på matta. Med bedre tid enn Eckhoff. Ja. Tandrevold vært ute I 6.20. Jeg ser deg svingen ned mot standplass her da. Ja, da skal vi ta passeringstiden hennes også, mens vi følger Besko. Publikum følger Besko, I hvert fall. Det er ganske kontrollert her da, men bra. Det Ingrid... Og fire for Anais Besko. Og fullt ut. Ja. Kontrollert serie. Taper litt mot Eckhoff på skytehastighet. Det gjør at hun bak både Eckhoff og Hauser, men legger seg på en flott tredjeplass ut her. Tandrevold for øvrig 16 sekunder bak raskeste Bressans-Bourget inn. Og da hun, som dere ser, 4,2 sekunder bak Tiril Eckhoff. Men en bra gang på liggende. Verdens beste liggende skytter. Og treff høyre. Midt I. Ja, en ja da, hun ikke best I alt, Ingrid Landmark Tandrevold, så langt denne sesongen. Men hun best på... Liggende skyting, der hun suverent best av alle de som har gått en del verdenscuprenn denne sesongen. Og her hun ute på et femteplass. 11,3 sekunder bak teten. Dennis Herman kommer til stående skyting som første dekk, så rart når hun har start nummer 1. Ja, han har bare inne på liggende, og Herman skytter jo... Ja. Si flott, men det ble en runde der. Ja, det ble det. Hanna Øberg inne, mens Elvira Øberg går veldig fort I løypa. Leder på 1,5 kilometer foran Bressans-Bourget. Har start nummer 20. Og Hanna Øberg bommer ned venstre. Altså, ikke den skytten som må ha vært. Det ustabilt burde I år. Midt I der. Ja, det går jo bra her nå da. Skytter raskt. Og en runde. En runde der. Eckhoff. Eckhoff. Øker til Lisa Hauser. 700 meter ut I runde nummer 2, så har hun økt til 8,4 sekunder. Det var 2,8. Marte Olsbø Røysland, start nummer 32. Gult startnummer, det kler Marte. Leder verdenscupen sammenlagt. Den leder hun ganske klart også med tanke på å beholde startnummer 1 etter dette rennet.
god norsk start med feilfri skyting på Ekhoff og Tandrevold. Og Ekhoff I ledelse. Og ser ut til å øke den, skal vi se, mot Bressas Bouchet, så har hun faktisk, hør på det, hun har økt litt til Bressas Bouchet også. Det bra. Så det en god start. Elvira Øberg kommer inn, og så har vi vel også Hanna Sola inne på stående her da. Ja da. En runde på. Og Elvira Øberg har dagens beste inngang til liggende skyting. Sekunder bedre enn Bressas Bouchet, 12,8 bedre enn Tiril Ekhoff. Ja, det mye på 2,5 kilometer. Hanna Sola bommer, får ikke en ny sprintseier. Elvira Øberg, to treff her nå da. Og så kom det en bom ned høyre. Ja, det var legget, og da du bak Ekhoff, vet du. Ja, det. Og... Og to runder! Oi, oi, oi! Ja, det ja. Ekhoff på 4 kilometer. Går ikke så fort som Hanna Sola. Og har tapt litt til Bressas også, men holder ledelsen. 12 sekunder foran Hanna Sola, for eksempel, som vi så bommet. Har ikke gått ut etter stående skyting enn Anna Sola. Dette lista etter en skyting. Der Ekhoff øverst. Tandrevold nummer 5. Og Røyseland skal inn etter hvert da. Har så vidt startet. Etter 2 skytinger så tok Anna Sola nå ledelsen. 15,7 sekunder foran Lena Hecki med en bom mer. Ja, så det Herman nummer 3. Stremos nummer 4. 22 da. Anna Chevalier Bourget inne. 2,4 bedre enn Ekhoff. Inn til skyting. Her også Lotte Lee inne på stående, her ser jeg. Ja, nå nærmer det seg Tiril Ekhoff også på stående. Tiril Ekhoff har vært ute I snart 13 minutter. Beste inngang 13.44. Ja, en flott serie på Chevalier Bouchet da. Voldsomt bra av Chevalier Bouchet som vil ta ledelsen her. Men jeg tror med løpsutviklingen til disse normalt at Ekhoff har en fair sjanse til å slå henne om begge skyter likt på stående. Nå må vi si at Lotte Lee skjøt fullt på sin stående serie. Ja, det glimrende I det. Justine Bressas Bouchet står her og bommer på skudd 2 og på skudd 3. Og da hun borte fra kampen om seieren. Anna Sola leder med 2 runder totalt. Her får Justine Bressas sin 3. runde. Så 2 runder etter stående, mens Anna Sola leder da. Foran Lotte Lee. 2,6 sekunder skiller de bare. Ja, til Ekhoff kommer ned her nå da, inn på... Og det beste inngang, men hun taper ganske mye til Sola og Bressas inn her. Har tatt det veldig rolig på slutten, men det var vinneroppskriften hennes forrige sesong. Hun tilbake her nå? Tiril Ekhoff klar for stående skyting. Se så fokusert! Ja, fine farer. Lykke litt tid her da. Og bomber opp venstre. Og starter helt på nytt igjen. Ja, urolig. Det var ikke drømmestarten det for Ekhoff. Nei, det var ikke det. Den treffer. Og så det noen kluss, men det var en lading det var for noe. Ja, men det gikk greit. Den treffer I hvert fall. Ja, bra. Kom igjen. Ja da. Ja, det bra det av Ekhoff. En runde. Brukte litt tid. Det var litt rotet til dette, men hun ikke ute av dette med en runde totalt. Anna Sola som leder med 2 runder, 14.55 tiden hennes, og Ekhoff har vært ute I 14. Ja, det blir omtrent likt med Anna Sola ut dette, med 1 runde mindre. Ja, det kan bli tøft på den siste runden da. Ja, vi får se. Sola vel ikke ekspert på siste runder, nødvendigvis. Nei, det ikke det da, men hun gikk I hvert fall veldig fort det vi har gjort I det siste løpet. Hauser kommer inn til stående skyting, 12 sekunder bak Ekhoff. Så vi at Alim Bekava var inne og skjøt fullt og la seg på andre plass, 3,6 sekunder bak Chevalier Bouchet. Så det mange som skal være med å kjempe her I dag. Hauser definitivt en av dem, har en seier på sprint I år. Det jo normalt veldig god da, og starter bra her. Og midt I. Ja, flott serie. Ja, det strålende. Det blir en topp plassering for Lisa Teresa Hauser. Den ledelsen blir voldsom. Vi ser at Ekhoff faktisk har gått ut på tredjeplass bak Sola og Lotte Lee. Det blir fjerdeplass nå, for ledelsen til Hauser, den blir ganske klar. Skal hun ta en ny sprintseier her? Østerrikes håp, Lisa Teresa Hauser. Hun har I hvert fall absolutt sjansen på en pallplass med den ledelsen ut. 17 sekunder foran Anna Sola. 19 foran Lotte Lee. Og 22 foran Tiril Ekhoff etter 2 skytinger. Hva det skå inn her da? Tolv sekunder bedre tid enn Hauser.
har hun prikket formen. Ja, hun har vært solid I år. I verdenscup på hjemmebane. Og tre. Og fire. Skal hun vinne? Det ville vært en kjempesensasjon. Ja, hun skyter fullt. Det ikke dermed sagt at hun vinner, men du verden for en ledelse, eller for en... Ja, hun får ledelsen ut, og det blir da noen sekunder også til Hauser. Tandrå på matta der. Ja. Sjette beste inngang. Dennis Herman mot mål. Beskå leder. Og Tandrevold, sjette beste inngang. 18 sekunder bak Eckhoff, som hadde omtrent samme tid som Beskå. Midt I. Tre følger du. Mål tre. Kom igjen. Den viktig. Kom igjen. Åh, synd. Bom venstre, det grov. En runde for Tannervold. Da det ikke helt på plass, men klar framgang, må vi kunne si. Ja, det stor framgang på Ingrid her nå. Det bra. Ta med seg det positive. Og plasseringen ut skal vi også ta med oss selvfølgelig. Eckhoff på femteplass etter to skytinger, 26 sekunder bak Beskåen. Og taper til Hauser på åpningen av runde tre. Jeg synes ikke det noe godt tegn at Eckhoff gjør det. Nei, det ikke det. Så Hanna Øyberg da inne på stående her. Hadde jo en runde på lig. Og Marte Osberg Øysland gjør seg klar da på liggende på skive 5 her. Takk skal du ha, Ola. Hun likt som Tiril Leckhoff omtrent inn, og vi husket at Tiril Leckhoff... nesten ledet hun ledet jo lenge, men fortsatt nummer 3 etter liggende skyting. Midt I. Hvor under totalt på Anna Øyberg. Og lag 3. Og midt I. Og midt I. Oi. Og midt I! Åh, det var tempo på den serien også for Marte Olsbu Røyseland, som vil være med å kjempe her. Hanna Sola på vei mot mål. Skal inn og ta ledelsen foran Denise Herman, men Marte Olsbu Røyseland ut på fjerde plass. Det foran Hauser som ligger så høyt oppe. Det foran Beskå som leder til stående også. Det bak Chevalier Boucher, Alin Bekava og Eckhoff. Og Hanna Sola inn der med to runder. Tar en ledelse på 11 sekunder. Det holder nok ikke til seier I dag. Men fortsatt en bra plassering. Hun går veldig fort på ski, altså. Hun gjør det. Alin Bekava skal vi snart ha inn til stående skyting. Hun leder på 4 kilometer. Der har ikke... Jo, det har hun. Chevalier Boucher har passert. Går ikke så fort på mellomrunden som Alin Bekava gjør. Bra inngang på Kasakevic her. Ja, veldig bra. Bra gang her også. Tantre Føgre heldig der, Kasakevic, men det tre. Ja, kult hus. I noen sekunder bak tetena. Elvira Øberg kommer inn nå. To runder på liggende. Ødela løpet der med 28 sekunder opp til teten etter inn til stående skyting. Marketa Davidova også inne her da. Har fått en bom så langt. Ja, Davidova får en runde. Og Elvira Øberg. Ja, fullt. Ja, skyter fullt på stående. Og da går hun seg opp mange plasser. Det blir rundt tiden til Tiril Leckhoff, tenker jeg. Jeg tror... Kanskje hun har sjansen til å gå ut før Eckhoff, ja. Men for et løp av Lotteli, vi får hylle henne igjen. I ferd med å sikre seg plass på fellesstarten her på søndag. Med denne sprinten inn til foreløpig tredjeplass. 24 sekunder bak Hanna Sola. Skytingen alldeles strålende. Lotteli hadde jo omtrent vært på det norske stafettlaget I OL-en. Med den sesongen hun har hatt så langt. Men det går for Belgia. Ja, det har vært veldig bra. Chevalier Boucher da, som vi har I bildet, fikk en bom. Det en runde da. Ja, men inngangen skal vi se. Den var bare så vidt bedre enn Hauser. Vil ikke kunne vinne med den runden. Og se om søsteren kan gjøre noe. Chloe, hun kommer her. Og har bedre inngang enn Anaïs. Alin Bekava kommer inn til stående skytning, Ola. Og det beste inngang. Jeg får matta der. Beste inngang på Alin Bekava fra Hviterussland. Der har Elvira Øyberg gått ut på tredjeplass. 19 sekunder bak på SK. Og så bommer Chloe. Chevalier. Alin Bekava begynner bra med to treff her nå da. Skjønner raskt. Treff høyre. Og
Ødegård 3 og Tiril Lekhoff. Og bom langt opp venstre. Tiril Lekhoff inn der til en andre plass. 7 sekunder bak Hanna Sola med en bom mindre. Det forteller at formen fortsatt ikke helt på plass sammenlignet med forrige sesong. Vi legger jo lista høyt for Lekhoff, men hun var jo så suveren forrige sesong at han har blitt litt bortskjemt av hennes fantastiske prestasjoner. Kommer Hauser, kjemper mot tiden til Hanna Sola. Og det skal gå greit selvfølgelig. Har fått det litt på slutten her. Slår Sola med feilfri skyting, så hun I tet, har en sprintseier tidligere I sesongen. Ja, det kan jo bli sprintseier igjen, vi får se. Hvem vet? Hva finner de på? Besko, Ali Bekava og Martuls Brøsland. Det ikke godt å si, her kommer Besko. Og har sjanse på tiden til Lisa Teresa Hauser. Den 20.46. Dere ser tiden, 28 sekunder på seg til å ta ledertiden. Og det skal vel gå det for Anaïs Besko. Har en verdenscupseier fra tidligere. Fra Anter Selva, men det mange, mange år siden. 7 sesonger vel. Og kommer inn her de siste meterne. Anaïs Besko. Og vel kanskje på pallen med dette løpet. I hvert fall helt I nærheten. 9,5 sekunder. Flott avslutning. Sammenlignet med Hauser. Og for et comeback får vi nesten si Anaïs Besko har gjort denne sesongen. Ja, det jo helt enormt. Det løftet hun har hatt fysisk. Har også flyttet med seg det. Ida Lien klar her. Og vi har henne I bildet. Starter med tre første da. Ny tre. Ja, så kom det en bom der da dessverre. En runde, en bom høyre. For Ida Lien. God inngang på Katarina Innerhofer fra Østerrike også. Følg med på henne. Bommer på det andre skuddet. Da vel hun også litt ut av det. Det vel en veldig ustabil skytter, spesielt på stående da. Ja. Og får en runde. Ja. Og vi venter på Marte Ols Brøsland etter hvert til stående skyting I det Ingrid Landmark Tandrevold kommer. Tiden til lotteri går ut om 10 sekunder. Kan det gå da for... Tandrevold, det blir jevnt det faktisk. Lotte Li på en 7. Plass forløpig. Og dere ser tiden hennes, den ute faktisk der. Så da Tandrevold bak Lotte Li, som foran Tandrevold da, med 7. Plass til Tandrevold. Ekhoff på 4., Tandrevold på 7. Forløpig, vi venter på Marte Ols på Røyseland til stående skyting. Der Linn Persson, ja, og hun skytter fullt. Den går kanskje ikke fort nok I dag likevel. Til å kjempe med de aller beste. Vi får ta tiden til Linn etter hvert. Kommer Hanna Øyberg. Ser jeg Marte Osper Øyseland på tur ned mot skyttebanen her. Ja, 13.27 var jeg. Best inngang 13.34. Hanna Øyberg mot tiden til Ekhoff. Det går Hanna Øyberg sin vei. Fjerde plass følger vi. Og Marte Olsberg Øysland, hun går fort. Og hun har nest beste inngang til stående skyting. Skyter hun fullt nå? Ja, da blir hun veldig vond å slå. Her verdenscuplederen. Kommentert av Ola Lunde. Ja, har skutt veldig bra I hele år da. Det begynner bra, midt I. Tål tref. Og midt I. Og midt I. Og ja da! Ja, det så strålende. Marte Ols på Røysland skyter 10 treff I Le Grand Bornand. Og den som ser aller sterkest ut akkurat nå. Det Besko som leder. Vi får Marte Ols på Røysland ut hvert øyeblikk. Vi ser Elvira Øberg fosse mot mål, men hun ødelade litt med to runder på liggende. Marte Ols på Røysland leder. Og hun leder klart. Hun leder med 13,5 sekunder. Hun slo knockout på Besko på skytetid. Og har virkelig lagt grunnlaget for en ny verdenscupseier her faktisk. Ja, en fantastisk form, Marte Olsberg. Og se på formen til Vira Øberg da. Hun hente jo nesten med skå på siste runden. 7/10 bak bare. Ja, det jo helt enormt denne unge jenta her går på ski. Altså, det helt enormt. Ja, for noen avslutninger hun har. Hun står distansene så bra også.
Men altså Marte Olsbø Røysland etter stående skyting I tet 13,5 sekunder foran Besko 18 foran Hauser 25 foran Alemekava Og så det da 33 ned til Elvira Øberg Så det ingen fare Linn Persson la seg for øvrig på en forløpig sjetteplass etter stående Må vi ikke glemme at Stina Nilsson har et sent startnummer 81 går fort på ski og Ja, så skal vi ta med, følge med på. Starter om 10 minutter. 84 Julia Simo vil jeg ta med da. Hun var så god I fjor. Ja. Røysland leder med 12 sekunder på 5,5. Har tapt litt til Beskå. Ja, til det punktet. Det nesten litt overraskende. Jeg synes de norske taper på de første 500 meterne litt som en tendens. Jeg ser oppe I bakken der nå da. Hun går I kraftig dobbeltlands ut fra stadion på venstre side oppi her. Ja, det godt å høre. Masse folk ute I løpet som kanskje de heier så mye på hod da. Nei, det jo tross alt en fransk kunne gå mot akkurat nå, for det Annaïs Besko fra Frankrike som leder. En annen Annaïs, Chevalier Boucher på vei mot mål her. Skal prøve seg mot tiden til Tandrevold, det går vel akkurat ikke. Eller går det akkurat? Det blir jevnt. 49,7, nei, blir bak Tandrevold på en tiende plass. Og så har Marte Olsbø Røysland økt til 5,7. Der leder hun med 15 sekunder. Har økt til Besko, så det litt trafikktrøbbel her for Alin Bekava som skal mot mål. Alin Bekava, som etter stående skyting nummer 4. Og faller en plass ned her da, for Elvira Øberg har gått såpass fort, og så vet vi at Marte Olsbø Røysland også kommer til å slå henne, men slår lagvinnen Sola, har det hvite Russland på 4. og 5. mål forløpig. Det blir 5. og 6. når Marte Olsbø Røysland kommer seg til mål. Ja, det helt imponerende, det nivået som Marte leverer, altså 3% 93,91 til I dag, det blir enda høyere til jaktstarten. Ja, nå må du bare gå for verdenscupen sammenlagt. Ja, hun kan jo, ja, selv om hun skal stå over Antwerpselva, så kan hun fortsatt klare å vinne den, slik det ser ut akkurat nå, da. Det jo bare to renn. Ja. Så det ser veldig lovende ut for Marte Olsbø Røysland. Og tre individuelle renn her. Det jo den helgen som betyr nesten mest I verdenscupen sammenlagt, dette. Så da det greit å være I form, og det ser Marte ut til å være, vente på tiden hennes på 6,5. Der leder Beskå med 18,58. Marte har vært ute I 17,50. Har minutter på seg da. Til å ta den tiden. God inngang på Mona Brorsson. Ja da, hun fytte jo som vanlig veldig bra på liggende. En fullt ut flott serie. Ja, litt kniven på strupen Mona Brorsson. Bør helst prestere bedre enn Stina Nilsson. Skal hun ha håp om å gå noen OL-sprint. Ja, og ikke minst også kjempe om en stafettplass, så tenker jeg da. Ja. Anna Magnusson leverte jo en god stafett I hoppfilsen. Ja, hun var foran Marte Olsbø Røysland etter liggende Mona Brorsson, så hun må vi følge med på. Her kommer Marte Olsbø Røysland mot passering 6,5 kilometer. Skal ta ledelsen når hun kommer til mål. Så må vi se hva eventuelle overraskelser som Brorsson eller Stina Nilsson har å by på, men hun øker her til Besko. 17,5 sekunder det nå. Det til Elvira Øberg, 21, så der har hun tapt ganske mye. 12 sekunder fra skyting. Elvira Øberg går altså så vanvittig fort på ski I år, at det helt skummelt. Det helt enormt det hun leverer. Altså, det utrolig. Nå skjøtt Pidrussen, eller Bilo tok to ganger null, men det går for sakte regnet med. Jeg ikke helt sikker på å få gå alltid OL Linn Persson heller. Jeg synes ikke det går veldig fort på ski. Skutt 0-0. Tok sin første pallplass her for to år siden Linn Persson. Ja, så Ida Lien inne på stående da. Og en runde på liggende. Har jo vært syk etter den flotte sprinten. Begynner med tre første. Målet I sjuende på Persson. Ja, en god hårfin, høyre. Treffet på tredje, midt I. Og en runde på Idalien. Det godkjent I stående for Idalien. Ja da, klart jeg tror hun trenger et løp for å komme I gang etter den sykdommen. Det tar litt, har jo vært ganske dårlig, jeg har skjønt det. Ja, nå tar vi imot
det som kan være dagens vinner. Det ikke sikkert, men hun kommer til å lede når hun kommer I mål, og hun leder verdenscupen sammenlagt og styrker ledelsen sin der. Marte Olsbu Røiseland fra Froland og Norge har akkurat fylt 31 år og har veldig lyst på å ta sin 12. verdenscupseier her. Og det kan gå tett av henne at hun gjør det. Hun I hvert fall best av samtlige som har fullført så langt. 15,4 sekunder foran BSK, 16 foran Elvira Øberg. Da tappte hun mye til Øberg på siste runden, men skiskytting et puslespill, og brikkene passet best sammen på brettet til Marte Olsbu Røiseland. Har vi se virer inne her da. Brukbar inngang faktisk. Ja, det det. Klart mye bedre enn det var I hockeyfeltet. Nå skyter jo rett og bra her. Og litt gammel, ja, har virer på sitt, men vant til å se her. Ja. Det absolutt en sterk åpning av Dorothea Virer. Og foran Marte Olsbu Røiseland etter liggende skyting. Kan jo matche Marte også på stående på skytehastighet. Ja da, men ikke noe mye sekunder tar av det på den kjappe serien til Marte. Altså. Nei, matche, sa jeg. Ja, ja, det greit, det greit. Likt, det å skyte likt. Ja, ja, ja. Ja. Vanessa Hintz, brukbar inngang. Ja, nå kunne vi se bedre form her. Og god skyting. Ja, og så ble det bom da. Bom på siste. Ja, det kommer stadig nye momenter inn. Dorothea Virer siste som melder seg på. Nummer to etter liggende skyting. Fire sekunder foran. Snaut fire sekunder foran Marte Olsbu Røiseland på det punktet. Jeg føler meg rimelig trygg på at Marte Olsbu Røiseland ender på pallen I dag. Ja, det helt ganske... Ja, jeg ser ikke så mange som har klart å ta. Jeg usikker på om vi klarer å hente henne på de to rundene som kommer nå. Men ut fra dårlig og stående... Ja, ja, stående skjøtten har vært litt for dårlig. Nå mer nå var inne her, men det kanskje litt for dårlig på liggende. Start med 63. I alle fall gikk det fort... Det ikke gått så fort I år som I fjor. Ja, det riktig. Hun 22 sekunder bak teten allerede, men vi får henne I bildet da. Og så til en bom høyre der. Ja, en runde. Da har ikke hun noen sjans der. Du nevnte Anna Magnusson I sted. Hun ligger foran både Hanna Øberg og Linn Persson etter liggende skyting. Hun skal etter hvert inn til stående. Mona Brorsson nærmer seg også på det punktet. Så har det blitt to runder for Lisa Vitozzi I dag. En på liggende, en på stående. Og kjøpt nok en gang en høy bom på liggende Vitozzi. Det ikke mange høye bom på H. Men I sum så begynner hun å... Det ikke så langt unna som det var I fjor. Nei, ja, det bedre. Hun lever til en god sprint I hockeyfeltet. Slår et andre vold så vidt da, inntil en foreløpig 15. plass. Og virer på første og andre passering etter skyting. Fortsatt foran Marte Olsbu Røiseland. Så det kan bli ytterst interessant hva Dorothea Virer finner på. Ja, til en helt annen form nå enn hun var da I hockeyfeltet. Da var det altså 1,19 bak beste langrennstid. Helt ut av det. Marie Eder ser vi gjøre et fint løp. Tidligere Laukanen. Ute og går siste runden. Mens dette lista I mål. Der Marte Olsbu Røiseland topper foran Anna Isbesko og Elvira Øberg. Det kan bli pallen I dag, men det ikke sikkert. Det flere trusler. Dorothea Virer har vi sett, og vi vet at Stina Nilsson har et sent startnummer og starter om 10 sekunder. Ja, står I startboksen nå, ja. Vi ser bilder av dagens leder og leder I verdenscupen. Så kommer 54 Mona Brorsson inn til stående her da. Hun har sjansen. Stående skjøttingen som er hennes stor utfordring. 3% 70 så langt I år da. Ja, hun har bare så vidt sjansen for hun 4,4 bak Marte Olsbu Røiseland inn og husk på hvor raskt hun skjøt Marte. Ja,
Det var gøy for Mona Brorsson om hun lykkes her nå. Hun begynner bra. Og bom langt over. Litt I. Og bom venstre. Ja, to runder da. To runder, det litt den samme gamle melodien det. Det dessverre. Det vanskelig å komme ut av en problematikk på stående som hun inne I. Dorothea virer til skyting, og hun passerte nettopp på 4 kilometer. 5,3 sekunder bak Alibeka, være også bak Marte Olsbø Røysland nå, så I det tyngste partiet der, så har Marte Olsbø Røysland gått veldig, veldig bra. Julia Simone nevnte du, hun straks I gang. En som ferdig for lengst, det Tiril Ekhoff. Vi hører kjapt hva hun har å si etter dagens sprint, der hun foreløpig ligger på en 11. Plass I mål etter en strafferunde. Tiril tok en telefonsamtale da du kom I mål her. Hvem pratet du med? Ja, det var kjæresten min. Hva det du sa til ham da? Ja, han lurte på hvordan det var. Og hvordan går det? Det jo bare kjempebra skyting I dag. Jeg tar meg skikkelig godt sammen og skyter 9 treff. Det kjempebra. Fysisk så det skikkelig, skikkelig tungt. Så det litt kjipt. Hvorfor det så tungt, tror du? Nei, jeg har gjort noen litt feil valg, tror jeg, I november. Det ble litt mye dritt der, og så drar jeg dem inn I sesongen. Så, jeg vet ikke, jeg har aldri vært den personen før, så jeg får fyre på det. Hvordan føles skia, da? Jeg tror ikke det skia du står på I dag. Ja, det mer enn kroppen som står oppe. Litt rådvill med tanke på egen form. Tiril Ekhoff har aldri følt at hun har vært I denne situasjonen før, at det ikke fungerer helt fysisk, og sier hun har tatt litt feil valg I november, Ola. Hva tolker du ut av det? Altså, det en feil noen kan ha gjort, tipper jeg. Jeg jo trent på hardt, da. Det jo ikke noe annet. Du har kanskje kjørt litt på hardt, og kanskje driver med litt for mye. Det mye styr med sponsor, jeg tenker kanskje også. Vi på kvilt nok. Det vel mer det, vil jeg tro. Du har aldri vært trent på lite, det helt sikker på. Nei, da ligger på sofaen. Nei, Magnusson gjør en veldig bra sprint her da. Ja, helt til det siste skuddet. Ja, nei, står og står. Hun kald og rolig. Starter ja. På nytt. Og treffer. Ja, godt gjort av Anna Magnusson. Veldig bra. Jeg har virkelig fått et løft I år da, I det virer stilles opp da på matta her nå. Ja. Står klar på 67. Og vi får Magnussons navn opp på tavlen. Og virer på en 9. Plass. Og så det virer. Begynner bra. Lykke til tid til første, og slutter rett der. Kan presse Røsland litt her, tre nede. Og bom høyre, målfin. Da blir det... Og bom venstre, grov. Ja, da forsvant pallen for ja. Dorothea Virer, men hun på rett vei. Ja, fysisk det helt annet enn det vi har sett tidligere I år. Ja, skytehastighet også, litt tilbake, men gamblet kanskje litt veldig mye der. Ja. Men startet Magnusson da, ut på 9. Plass etter to skytinger. Det blir ikke lett å ta ut det svenske laget heller, men når vi ser Stina Nilsson her på vei mot 1,5 kilometer, det... Her gås det på ski, du. Se her, da. Ja. Hun tar ledelsen, hun. Ja, det var litt lenger til punkten jeg så, men hun ikke langt bak her. Hun absolutt blant de raskeste, opp til 1,5. 2,4 sekunder bak Elvira Øyberg. God åpning av Stina Nilsson. Dagen hun treffer 10 treff, hun veldig nær å kunne vinne renn. Men Marte Olsbø Røysland en komplett skiskytter nå. Ja, leder verdenscupen og leder dette rennet foran Annecy Beskå og Elvira Øyberg. Ja, det et enormt høyt nivå har. Altså. Det så solid alt å gjøre. Og liggskyttingen jo så gode samlinger. Det en voldsom heving på det kontra det hun har gjort I hele karrieren. Røysland best I mål. Ekhoff nummer 11, Tandrevold nummer 18, Ida Lien nummer 26 etter sine to strafferunder I dag. Langrennstidene forteller at Elvira Øyberg definitivt best I klassen.
22 sekunder bedre enn neste, som Denise Herman, men Marte Olsberg Røysland, 9. beste langrennstid, 33 sekunder bak. Eckhoff, 10. beste, 42 sekunder bak. Ja, det jo der tidligere lugget langrennstiden sin, da, i år, 45 I snitt har det vært frem til nå, så det riktig tidlig, Eckhoff, I det normale vi har sett I løpet av. Det helt riktig som å se selv. Og 79, Caroline Erdal på tur inn til liggende nå. Ja, vi har to norske til, vi skal ikke glemme det. Erdal 79 og Femsteinevik start nummer 96. Og du følger Caroline, har vi henne I bildet, det hyggelig. Ja, det I åpning det. Ja, ja. Begynner bra. Og midt I. Treff venstre. Og bom opp venstre dessverre. Ja, så vi kom litt fort det. Og midt I. Ja, en runde. Stina Nilsson på vei inn. Tredje beste inngang. 4 sekunder bak Elvira Øberg. 3 bak Presas Borsé, men hun foran. Ja, langt foran Marte Olsberg Røysland. 9 sekunder. Dette kan bli spennende. Vi skal også nevne at Sjarvatova går fort. Ja, hun ser fullt på sin liggeserie. Ja, på 8. plass etter liggende skyting. Så dette ikke over. Heller ikke med tanke på seieren. Her ligger Stina. Bunnen midt I. Og midt I. Og bom, gro venstre. Ja. Ja, og midt I. Fatt ikke helt rytmen der, Stina Nilsson. Hun går jo så fort da, så skulle hun skyte fullt på stående, så ville hun være veldig, veldig høyt oppe. Absolutt. Hun må fortsette å følge med på henne. Den tidligere olympiske mesteren på langrenn sprint. Ja, det skjedd å bruke litt lengre tid på liggende, men jeg synes hun har fått veldig sving på at det, vi ser på hvordan det var I mars. Altså, det en helt annen standplasserill, og så går det mye fortere på ski da. Har jo utfordret Elvira Øberg ganske bra, har vært den raskeste, eller den sterkeste på fysiske hardøkter I Sverige. Så hun har sikkert litt mer å gå på fysisk form. Hun jo en løper som svenskene gjerne vil ha med på OL-sprinten, og da bør hun helst sørge for at hun kvalifiserer seg, så det ikke blir noen store debatter. Ja da. Og så 84 Julia Simo på tur inn her. Det må jo også være en bra tid, ikke det? Jo. Jo. Hun har hatt så trøbbel til sesongstart. Simon. Ja, bra gang her nå. Og langt ut høyre. Ja. Midt I. Hun litt ustabil. Ja, men... Helt enig 60% på liggende tidligere I sesongen da. Men her skyter hun bedre enn det. Og får en runde og går fort nok til at hun kan være med å prege resultatlistene med full klaff på stå. Stina Nilsson gikk vel, ja, hun så vi gå ut på en 32. plass, 26 sekunder bak teten. Hun kan vel ta 26 sekunder på Marte Olsbu I løypa på to runder, hvis hun går like fort som Elvira Øberg. Vi får holde muligheten åpen. Ja, ja, det må vi gjøre. Hun skyter nok ikke like rask som Marte Olsbu på stamplass. Tapper nok fort 28 sekunder I hvert fall på en stående serie. Ja. Anna Magnusson blir ikke beste svenske, men blir så høyt opp på listene at hun fortsatt med I kampen om en OL-plass for Sverige. Persson sin tid går ut der. Det var en hun helst skulle slått med tanke på OL-plassen da. Det blir et bra resultat for Magnusson, og 12. Plass her. Etter 2x0, og 47 sekunder bak teten. Tatt 27 sekunder på siste runden. Hvis har vi lagvenninnen Elvira Øberg. Så var det Anna Weidel inne her og skjøtt fullt på liggende, selvsagt. Hun har 3% 100 både på ligge å stå, så men det går kanskje litt, sakte, litt for sakte. Hun har bare gått to renn og har altså skutt bare treff og fortsetter med det, Anna Weidel. Ute på 31. plass, 24 sekunder
Og tettene. Ja, hun har jobbet og slitt, Anna Magnusson, ingen tvil om det. Så kommer Virer, som ødela muligheten for en pallplass med den ståserien. Bommet på de to siste skuttene. Ville ikke slått Marte Olsberg Røsland med fullt hus heller, tyder det på. Men ville vært på, ja, helt I nærheten av pallen. Med feilfri skyting. Det hun ikke. Hun på 18. Plass, plassen foran Vitozzi. Italia da på 18. og 19. forløpig. Marte Olsberg Røsland leder sprinten. Og det ser veldig lyst ut med tanke på en seier. Men vi får sjekke Sharvatova og Stina Nilsson ut av saken før vi kommer så langt. Og Sharvatova kommer inn nå. 8 sekunder bak teten, så hun litt på defensiven, men ligger an til en kjempebra plassering med god ståendeskyting her. Sharvatova, bronsevinneren fra VM I 2020, da Marte Olsberg Røsland vant. Det vel ganske ustabil på stående, da, har vi vært. Veldig ustabil, vi på stå. For å si det rett langt over første. Ja. Ja, det stående her, da. Går bare her nå. Ja, så det som en runde, så det jo kjempebra. Nei, så det en grob om høyre. Ragnhild Femsteinevik har vært ute I 4.30 hvert øyeblikk. Og har... passert ennå på 1,5 kilometer. Skal være den neste til passeringspunktet nå. Ja, noen sekunder bak de beste femsterne vi gikk I dag, men det kan være fornuftig å åpne litt forsiktig. Jeg på helt nede på en 82. Plass. 33 sekunder bak. Oi, det var da merkelig. Det var mye. Ja, det jo nesten merkelig. Ut av så fort som hun har gått I burkøpet. Ja. Det hadde vært nesten oppå Stian Nilsson-nivå. Ja, har åpnet veldig, veldig forsiktig. Ok. Petters går ut I strafferunden, og så det voldsom jubel på tribunen her, og hvorfor det? Ja, det vel fransk start på Colombo, det ikke Ja, hun siste starten, ja, starten med 107, gikk ut der. Ja, jeg tror det var det som var jubel nå. Jeg måtte kikke meg rundt hva det var for noe, men det var det. Det bra, det var derfor jeg spurte deg, for du står midt I feltet. Ja. Og kan fortelle hva som skjer. Stina Nilsson vært ute I... 13,5 minutt og skal straks inn til skytingen. Beste inngang 13,34. 13,35 på Marte Olsberg Røsland. Her kommer Stina Nilsson. Ja, 79. Caroline Erdal på tur inn på stående her på matta der. Ja, fikk en runde på liggende. Ja. Nå Stina Nilsson. Er 22 sekunder bak Marte Olsberg Røsland inn. Ja, da starter med treff første, treff på andre. Og ny treff. Midt I. Ja da, fullt hus! På Erdal. Ja, det veldig bra. Flott, endelig lykkeste for Caroline Erdal I verdenscupen. Ja, det var absolutt godkjent. Kjempebra gjennomført. Og Stina Nilsson står klar. Ja, hun begynner bra her. Og så blir det en hårfin bom høyre. Ja. Det en runde, det bra gjennomført det der altså. To runder totalt, Caroline Erdal har gått ut på en 41. Plass og Stina Nilsson skal gå en strafferunde her og da tør jeg fastslå det at dagens vinner hun heter Marte Olsberg Røsland og her et intervju med dagens vinner Her ser jo veldig lovende ut Hvordan det å være deg akkurat nå? Veldig fint, Nei, det var kjempegøy å gå I dag
Ja, og få lov til å gjøre et superløp med den gule trøya foran så mange folk, det er jo drømmescenario, rett og slett. Du har jo sagt før at du en publikumsløper, det viser du jo her igjen. Ja, jeg synes det så gøy. Og på siste runden der, jeg var så sliten, men å ha alle de folka som heier, og du har lyst til å bare egentlig ikke ta i over bakketoppen, men så heier de så mye at jeg føler at de fortjener å se meg I skikkelig form, så da må man gi litt ekstra bare på publikum I dag. Du ga litt ekstra, selv om det kanskje ikke nødvendigvis var deg de heier mest på. Nei, jeg tror jo på en måte, jeg var kanskje heldig at det var noen franskmenn rett foran meg eller bak meg, men jeg lot som det var med. Men du, feilfri skyting, helt fantastisk. I løypa så går det tyngre enn vi har sett deg tidligere. Hvordan opplevde du det? Nei, jeg føler at det ikke sånn I superform. Jeg går jevnt, men jeg mangler den lille spruten ute I løypa der. Og det vel litt sånn det skal være nå. Jeg har ikke planlagt noe toppform akkurat nå, og da kompenserer jeg litt med veldig god skyting, som gjør at det holder til seier. Og jeg egentlig veldig godt fornøyd med skiskytterprestasjonen min I dag. Så håper jeg at jeg har litt å spille på når toppformen kommer. Og du sier jo at formen, det jo ikke noe du skal være I den beste formen på tider, men hvis man ser på de norske tidene, så det et stykke bak mange av de utlandske. Hva tror du det kan skilles? Har det noe med skia å gjøre, eller det kalkulert? Nei, jeg tror jo de fleste på laget har beregnet en toppform I OL, og det det som hovedmålet vårt I år. Og det jo umulig å si hva utlendingene har tenkt. Så jeg tror at vi har litt mer igjen inni oss, og det bare bra at ikke vi viser det for tidlig. Men det gøy å vise at vi kan gjøre gode prestasjoner for dem. Hvordan blir det å gå ut med gult nummer også på jaktstarten her da? Det blir skikkelig deilig. Jeg gleder meg masse. Jeg tror det blir, det var mye folk I dag, det blir nok enda mer folk til helgen, og da skal jeg bare nyte den jaktstarten der. Gratulerer. Takk. Ja, det blir bra det med Marte Olsbø Røsland ut på jaktstart med start nummer 1 og kan med det utgangspunktet selvfølgelig forlenge den fantastiske seiersrekken Norge har på jaktstart. Men vi får nyte denne sprinten litt inntil videre og så ser vi at San Filippo ikke har noen dårlig inngang her. Nei, det jo... Sesongdebuterer. Jo, det har jo vært lystabilt åndfitter I sin karriere. Slo jo til med pallplass I et av sin aller første verdenscuprenn I Østersund tilbake I 2015 var det vel. Og har liksom aldri blitt det helt stor ut av det likevel. Nei. San Filippo. Jeg skulle jo bli kjempegod, men det flytter jo bra her nå da. Ja, nå du god. Ja, flott serie. Furtus. Det en bra plassering ut. Da Singerle fornøyd, treneren. Ja da. Han har vel datteren sin på start, Johan? Ja da, hun fikk vel to runder på sin liggende serie her. Hun var inne her I sted. Ja, skal inn til stående hvert øyeblikk. Start nummer 87. Ja, så akkurat... Han var Serga inne her og skjøtt fullt på sin stående serien juniorverdensmester på siste år da. Ja, Simo har dere sett. En runde også på stående. Ikke så verst. Det framgang dette løpet for Julia Simo. Ja, det jo spesielt liggende som har vært helt forferdelig for henne I år. Kadorish fra Sveits. Et rast her. En låg treff der. Og så kom det en grobo på venstre på siste. Det var jo bra lenge der. Nærmer seg målgang også for Caroline Erdal. Vi tar en prat med Ingrid Landmark Tandrevold. Hun på 21. plass akkurat nå. At Ola og Andreas mener du verdens beste liggende skyter akkurat nå. Hvordan føles det? Jeg mestrer jeg på en tredjedel av sporten, så det bra. Ja, hvordan det på standplass? Jeg synes det var... Oi, beklager. Det Tiril som ringer her. Yes, ja, beklager. Nei,
Hva spurte du om egentlig? Hvordan det på samplass om dagen? Hvordan føles det på samplass? Jeg synes det var mye bedre I dag. Følte jeg hadde bedre kontroll. Selvfølgelig veldig irriterende å bomme siste skuddet. Da tror jeg ikke Patrick var så fornøyd, men jeg må være fornøyd med en ny treff I dag på en sprint. Det absolutt et steg opp, så jeg tror jeg kjørte litt fortere I dag også. Så, ja, det var mye som var bedre på samplass. Hvordan føltes du ut I løpet da? Ja, det den sprintfarta som jeg ikke helt får til. Jeg tror jeg stresser litt mye og bruker mye krefter uten egentlig å få så veldig mye framdrift. Så det var ikke helt det jeg hadde hverken trodd eller håpet I dag. Jeg følte meg egentlig ganske... Følte meg bra siste uka, men jeg får bare tenke at jeg har et bedre utgangspunkt I morgen enn det jeg har hatt på de andre jaktstartene. Så det får være det viktigste nå, og så... Satser jeg på og tror også at det kommer til å føles bedre I feltet I morgen. Stina Nilsson på vei mot mål. Klarte å skape litt spenning med åpningsfarten sin I hvert fall. En runde på hver av skytningene, det slett ikke verst. Men har langt fram til verdens beste skiskytter som akkurat nå Marte Olsbu Røiseland. Som både leder verdenscupen sammenlagt. Og som vinner av denne sprinten I Le Gans Bornand. Her kommer Nilsson og blir slått også av Lotte Li, som dere ser. Og Tandrevold sin tid går ut der, så det et stykke ned på lista for Stina Nilsson. Liten nedtur dette etter det hun gjorde I Hoffilsen. Her nummer 27 forløpig I mål. Og Caroline Erdal har også gått I mål til en 45. Plass. Da får hun I hvert fall gå I jaktstart. Caroline Erdal etter... En sprint der hun skjøt 9 treff. Og Stina Nilsson og Caroline Erdal utveksler erfaringer fra denne inne I målgården. Fikk vi sagt at Ragnhild Pentin fikk en runde på liggende, Andreas? Det... Nei, på vanlig bilde heller hun. Nei, hun holder 4 gode treff, og så nappa en langt under på siste. Og da hun ute på en 80. Plass. Ja. Ikke helt toppfart I løpet I dag for Ragnhild Femsteinevik sin del, dessverre. Nei, litt spesielt. Jeg utfordrer at jeg har prestert tidligere. Kommer inn på ståndsetting her nå. Ja, da får du... Inn på natta akkurat der. Ja, da får du følge med på den, mens vi ser Julia Simon på vei mot mål her. Hun inne på en topp 10-plassering, Julia Simon. Nei, akkurat ikke. Bak Ekoff også. Og bak Magnusson, men inn på en 13. Plass I mål, Julia Simon. Det framgang, og hvordan går det med Femsteinevik? Ja, det en treff, bom, treff, og så ny treff der, og får 2 runder på stående. Ja, 3 runder totalt. Ja. Spørs vel om ikke jaktstarten røyk da. Ja, det vel fare for det. Ja, vi ser at Simon har tatt seg I hvert fall helt ut. Det var voldsomt også det. Hvis det mål, du sa det på forhånd. Her må det skytes 0-0, skal man vinne. Og... Eksperten hadde rett. Marte Olsbu Røiseland skjøt 0-0 og vant. Ja da, det jo rett og slett imponerende det hun leverer. Altså det hun gjør inn på skytebanen her, det et så høyt nivå på. Med den skytehastigheten og stabiliteten hun har nå. Og her Elvira Øyberg da, som slo til med et fantastisk langrenn. 2 staffrunder og nummer 3, bare så vidt bak Beskå I mål. Beskå, litt overraskende nummer 2, men slått av... Marte Olsbu Røiseland. Ikke best I løypa, men totalt sett best som hun har vært gjennom sesongen og tar faktisk sin 3. Seier for sesongen. Marte Olsbu Røiseland, og det begynner virkelig å nærme seg hennes beste sesong. Det faktisk sånn at hun aldri har vunnet mer enn 3 verdenscupseier, så allerede før jul så har hun tangert sin beste sesong målt I antall seire. Det lover godt for OL-sesongen for Marte Olsbu Røiseland. Nærmest den I dag var franske Annecy Beskå. Congratulations with a great race. How was it to go here in front of all the French spectators? It was really, really nice to have all the spectators with us and especially with the French team also, I think. I really enjoy after 2 years without a crowd. It was something really helpful. And you're faster than many, also all the Norwegians on the skis today. Did the spectators give you more motivation on the skis? I have to say this is a really good surprise for me today because I feel a little bit sick since Monday. I had
It's a cold, I think. Nothing really bad. I had no fever. I just choose to rest on Monday and try to train a little bit easy yesterday and the day before. And of course, I had no chance to not race here at home. But I'm happy because my shape was not so bad. And especially I did a good job on a shooting range, which makes a big difference, I think, today. Congratulations. Thank you very much. Ida Lien, du var litt usikker på formen. Du har hatt en litt trøblete oppladning med sykdom. Hvordan var det å gå i dag? Det var vondt, og jeg merker at jeg har liksom ikke det samme trøkket som jeg hadde I hoppfilsen. Så det litt seikt å gå I dag, egentlig. Ja, hvordan det å skulle gå da, 7,5 kilometer, når kroppen ikke 100%? Nei, altså det går greit første runden, men... Det tungt å kjempe på siste runden. Du har liksom ikke den der poweren som man pleier å ha på en siste runde. Så en runde gikk bra, to begynte å liksom gå, det begynte å gå tyngre, og tredje runden var tung I dag. To strafferunder, to bom på standplass. Du sa du var litt redd for at franskmennene skulle være veldig patriotiske. Merket du noe til det da du stod skjøtt? Nei, jeg tenkte egentlig ikke så mye over det. Så kanskje det ikke var noen franske på standplass akkurat når jeg var der. Men jeg kan ikke si at jeg tenkte så veldig mye på det, så jeg tar det som et godt tegn at jeg kanskje klarer å stenge det ute. Men to bom... På en dag hvor jeg føler meg litt tung, det litt mye. Men vi får bare prøve på nytt I morgen på jakten. Eller på lørdag. På lørdag. Ja. 34. Plass ligger hun på akkurat nå. Ida Lien, som både får verdenske poeng og også selvfølgelig klar for jaktstart da på lørdag denne helgen, som så viktig I verdenscupen individuelt, for her det tre individuelle renn, og da passer det jo bra for verdenscupleder Marte Ols på Røysland at hun vinner dette rennet og styrker sin ledelse. Vi har snakket med henne, og vi har snakket med nummer to, Anna Ispeskås, og da mangler vi bare en fra dagens pall. Her Elvira Øberg. Elvira Øberg, nok en gang på pallen for din del. Hvordan føles det? Det känns jättekul. Ja, det klart två bom fortfarande inte superbra men åkningen funkar väldigt bra idag och det superkul. Du har ju varit irriterad över att det inte har varit feigere skiting på standplass. Vad det som går igenom hodet ditt när du är där? Nej men egentligen så jag känner mig egentligen inte särskilt osäker eller så. Jag tycker att jag gör ett bra jobb men jag vet idag har jag en kant ut också så det är små marginaler och de har inte riktigt varit på min sida I åren så länge så att det är väl Men det skidskytte också så att jag är väldigt nöjd med storskytte idag att jag lyckas sätta dem där och så att det är klart att det är lite frustrerande men jag vet vad jag kan och jag fick ändå ute I söndag så det är skönt att veta att det finns där. Och bäst långrenstid igen. Du slår många av de norska som har färre bommen där bland annat Siri Lekkopp som bara bommat en gång. Vad tänker du att du är så pass långt föran de norska I skoret? Det är lite oväntat ändå, men det är kul att jag får ut det jag har I kroppen också. Jag känner att jag har den här kapaciteten och då är det väldigt kul och skönt att få ut det på min nummerlapp också. Sen har vi väldigt bra skidor igen idag och våra vallare har gjort ett otroligt bra jobb I början på säsongen I år. Vi har haft grymma skidor många tävlingar nu så det är kul också. Bedre ski så langt I sesongen enn nordmennene? Svårt å si, ja. Jeg har ikke åkt jättemycket med norskene faktisk enn så lenge, så att jeg har svårt å avgjøre, men jeg har svårt å tro at jeg skal skille jättemycket, men jeg vet at vi har haft bra I alle fall. Takk. Ja, hun går veldig fort på ski, Elvira Øyberg, og det, selv om hun ikke treffer blinkene hver gang, så holder det da til hennes tredje pallplass for sesongen. Og tenk om hun hadde skutt fullt I hvert eneste renn, da hadde dette vært ganske rått parti. Hun har virkelig imponert med den langrennsfarta hun har vist denne sesongen. Ja, hvis vi skal oppsummere denne Ola Lunde, så kan vi si at Marte Ols på Røysland Ja, det smiler til Marte Ols på Røysland. Ja, det gjør det. Det rett og slett imponerende det hun leverer på standplass.
helt fantastisk. Jeg mangler kanskje bitte litt på den helt super langrennsform, men jeg synes det å gjøre totalt som skiskytter så imponerende. Ragnhild Femsteinevik på vei mot mål. Det holder ikke til å få gå I jaktstart dessverre. Jeg hadde liksom to dager løpet mot å ha to. Ja. Nesten synd hun ikke fikk gå forrige helg. Da var hun jo I litt, kanskje, form jo ferskvare. Saks bort for at hun var I litt bedre form da. Her får hun I hvert fall en 72. Plass I mål 2.32 bak teten etter tre strafferunder. Det var nok litt dårligere enn det hun hadde tenkt seg. Norske plasseringer da. Marte Olsen på Røysland øverst på lista som vinner av dagens renn. Tiril Lekhoff nummer 11 I mål. Tandrevold nummer 22. Ida Lien nummer 34. Caroline Erdal nummer 48. Og Femsteinevik nummer 73. Marte Olsen på Røysland sin stående serie. Den står igjen som kanskje dagens høydepunkt. Den var nemlig rask. Og den var feilfri. Og da skal man jo ikke klage. Den var under 20 sekunder, Ola. Var det? Det var helt fantastisk bra. Men jeg synes Ligg-serien var den på. Ja, et lite øyeblikk, for nå da var jeg ledet litt. Ja. Det hadde ikke, men jeg synes det liksom Ja, Hanna Øyberg skjøtt raskere på stående, men hun bommet jo en gang. Ja, da. Så da teller ikke den. Så 19,5 sekunder på stående-serien og Ligg-serien til Marte Olsen på Røsland solid. 27,8 sekunder. Ja, det bra det jo. Absolutt. Så det så god treff det Marte gjør på Ligg nå. Det ikke sånn der slagskudd. Som har hatt en tendens derfor, altså nå det hun tar seg tid, flink til å gjennomføre serien, hun virkelig flink til å følge skatta ut altså det ser på når hun gjennomfører serien Ja, og I sum så hun da den beste skiskytteren akkurat nå, selv om hun har litt å gå på til toppformen I løpet av slik det virker 33 sekunder bak Elvira Øberg I samlet langrennstid det niende beste tid, så Antagelig har hun enda mer å gå på, og da det jo morsomt at hun likevel øverst på lista. Dette bilder av dagens vinner. Marte Olsbu Røysland, noe du vil legge til, Lunde? Nei, jeg bare imponert. Gleder du deg til I morgen? Ja, jeg glemmer veldig til sprint her I morgen. Det blir en voldsom batalje, og det blir spennende å se om Johannes Tinesbø kan fortsette den gode formen han hadde i Hochfilzen på stafetten. Dette må jo være hans favorittsted. Han jo kongen av Le Grand Bonnet med 6 seire på 8 starter her. Johannes Tinesbø, så det gleder vi oss til. Men Marte Olsen på Røysland dagens navn. Hun vinner sprinten, hennes tredje seier for sesongen. Styrker ledelsen I verdenscupen sammenlagt. Og vinner foran BSK og Elvira Øberg. Det var det vi hadde fra vakre Le Grand Bonnet I dag. Tilbake med herrenes sprint til samme tid I morgen. Og nytt den barn, Marte, det har du fortjent.